mange sier at dere har da sagt, ja, hvis dere blir tvunget sammen, da skal det fra hverandre, som en sånn der flørting med Senterpartiet. Hvorfor Senterpartiet? De helt gærne etter kommunegrenser. Nei, hva er koko? Dette en misforståelse, det har ikke noe med Senterpartiet å gjøre. Det handler om at etter valget i 2013, da vi jo tapte, vi gjorde et dårlig valg. Det beklager vi. Ja, det beklager vi.